spiller Erik Husberg opp, nødt til å spille kamp mot Strømmen. Hva synes du om kampen? Nei, elendig. De var mye bedre enn oss å vinne 5-0. Vi er ikke på fra start, og når kampen er, når de leder 3-0 så tidlig, så er kampen kjørt. Hvordan vil du oppsummere din sesong i Åsane? Min sesong den er blitt ødelagt nå i høst. Det var ok i vår. Det er blitt ødelagt av skader i høst. Jeg er jo bare på benken i dag, for jeg har vondt enda. Jeg prøver å gjøre så godt jeg kan, men jeg har vondt. Det var i grunn av, så takk skal du ha, så får du lykke til videre. Hæ? Det var i grunn av, så takk skal du ha, så får du lykke til videre. Takk.